Hei igjen alle sammen, velkommen til nok en piratevideo på YouTube-kanalen min. Førre gang så ga jeg deg et boktips, nå skal jeg gi deg et tips om et radioprogram som jeg synes er veldig fint, og det går på P1+, NRK P1+. Det går både på lørdagsmorgen og søndagsmorgen, men det er på søndagsmorgen at jeg hører på det. Jeg hører på det senere på aftenkvelden, men det går på søndagsmorgen mellom 7 og 8, heter God Helg. Og det er vel det vi kan kalle et magasinprogram. De spiller mye fin musikk, men det viktigste er at de har en del årlige innslag. Programleder er litt forskjellig, men han som har det mest, han heter Kjetil Lillesæter. Og er en veldig flink og god leder å høre på. Han prater veldig årlige, og han er veldig behagelig å høre på. Og det er mange innslag som er årlige der, men det er ikke noe ungdomsprogram. Slik som er i 10-årene og 20-årene, kanskje ikke vil synes om det, men vi som er i 40-50-årene, vi vil ikke like det programmet ganske godt, mange av oss. De tar for seg forskjellige ting. Hvis det er kjente personer som har bursdag, jubileum, så hender det om de har innslag om noen personer. Hvis de har personer jubileum akkurat der og da. Og så hender det om de tar frem noen gamle klipp fra NRK-arkivet fra gammelt av. Og det er mange ulike temaer som tas opp. Og det er jo litt sånn, det er litt sånn kristent bakteppe der. Det er ofte at det blir litt sånn kristen prat, så du må tåle å høre om Gud og Jesus og litt sånn. Det er ikke så veldig mye til det, altså. Men jeg vet at han som leder det, han er nok en kristen selv. Han har hatt en del kristne programmer på radio. Han har blant annet et salmeprogram som går på søndagskveld, han heter Lillesæter. Så han er nok en kristen mann som ofte tar meg litt av seg av tru inn i programmet, men det er helt noe negativt i. Jeg synes det han tar med til det kristelige, det er helt på sin plass, liksom. Det er ikke noe sånn at det blir overdrivet kristent. Så om du ikke er personlig kristen selv, så kan du fint høre på programmet, for det er svært lite sånn ren kristendom der, og religion. Men det er et tema iblant, så er det med religion innimellom. Så god helg. Det er et program jeg hører på hver eneste søndagskveld. Jeg hører på det når jeg lager mat på søndagen. For da er det som regel lagt ut på nettspilleren og til NRK Radio. Nå var ikke ukens program lagt ut i dag når jeg skulle høre på det, så jeg ble skuffet over det, men håper det kommer senere. I dag så jeg den 22. mai, når jeg lager dette her, så var det blant annet innslag om Hege Skøyen, for da hun hadde noe jubileum. Det var det ene, og så var det noe tema, innslag om bjønn. Bjønn i nattøren, hva skal jeg gjøre hvis jeg møter på bjønn og litt sånne ting. Så det er bare eksempler på det som kan tas opp i det programmet. Så det er et program for hvem som helst hører på oss, men det er et prateprogram. Så du må like å høre på litt prating. Det er musikk, men det er innslag på en 4-5 minutter innimellom musikken. Innslag er igjen en 4-5 minutter lange. Så lik du litt prateprogram på radio, så kan jeg anbefale god helg på NRK P1+, enten på søndagsmorgen mellom 7 og 8, eller på nettspilleren til NRK.no. Der ligger alle programmer flere år tilbake sitt i. Og som jeg sa innledningsvis, programmet går opp på lørdagen, men der er det litt tynnere innhold, der er det mest musikk som spilles. Så vil du høre innslaget, så må du høre på søndagen. Og Kjetil Lillesæter, han som har programmet mest, men det er en dame som har det blant også. Hun husker at hun heter, men for min del er den Kjetil Lillesæter som er den beste å høre på. Da har jeg tipset kommenterer av det program. Da takker jeg for meg. Vi høres igjen senere.